Neste spørsmål går kun til det røde laget, og nærmere bestemt deg, Vegard. Men før du får spørsmålet, bare se på dette. So much I wanna do tonight. I wanna let out your feet. Cause girl, I was made for you. And girl, you were made for me. Spørsmål, Vegard, og det er altså bare du som kan svare på dette. Og spørsmålet er ganske enkelt. Hvilket band er dette? Kiss. Kiss? Du mener dette er Kiss? Ja. Ja? Hvis du ser på skjermen her nå og følger veldig godt med, så får du svaret. Se på dette bildet. Følg veldig godt med. No, Vegard! They are not the real Kiss. We are! And we want to wish you luck on Amigo Grande. Det var de ekte Kiss. Dette er et lookalike band, men tusen takk for at dere kom! Det ble dessverre ikke noe poeng, men nå vet du i hvert fall at ekte Kiss vet hvem du er. Det er jo fantastisk. Vi kjører neste spørsmål.